Taktikken jeg har tenkt å kjøre i dag er en altfor stor treningsbukse. Og kan være han faller av hvis det skulle bli desperat. Det som er med parrykken, det er at den er jo morsom i seg selv. Hvis den detter av litt, at den kommer på skeiva, sånn. Og den var liksom, ok. Det er også veldig, veldig gøy. Ja, hjertelig velkommen. Dagens konkurranse er en slapstick-løype bestående av fire poster. Kolonialen, treningssenteret, revisoren og til slutt bryllupet. Først ut er Kalle Hellevann. Rolig start fra Larsen. Nei, unnskyld, hvor mye koster han her? Nei! Mens Morten går med rett på sak, her er det ingen sekunder å miste. Beklager, beklager. Jeg skal betale for alt. Mye koster brusen. Og så er det tid for treningssenteret. En trekken fra Larsen der, mens Morten han er klar for den vanskelige revisoren. Hyggelig at du kunne møtes, kjære regnskapsfører. Som du ser av tallene, så fikk jeg jo 33 000 i baksmell i år, og det er jo ikke bra! Så avslutter vi da med den store vielsen. La oss håpe dette ikke går alt for smertefritt. Begge deltakerne i mål.